Kjære gruppeledere, jeg ønsker å sende dere en hilsen nå i denne spesielle tiden. Vi bor nå hos David og Maria, og det er en hektisk, men veldig fin tid, hvor vi avlaster med barna. Det er et vers fra Salmenes bok som jeg har lyst til å minne dere på, som står i Salme 46, 11. Og det er en salme som beskriver kriser og uro og frykt og turbulens. Men så står det på slutten av salmen: fall til ro og kjenn at jeg er Herren. Og det ordet har kommet til meg gjentatte ganger i denne spesielle koronatiden. At vi trenger å falle til ro og kjenne at Gud har kontroll på situasjonen. Og at vi også skal få lov til å få komme ut av vår travelhet og våre hektiske hverdagsrutiner, og så søke inn til Guds favn og komme inn i troens hvile. Det tror jeg er veldig viktig og grunnleggende. Og nå har salme 91 blitt sitert gjentatte ganger, for det er jo en salme som proklamerer Guds beskyttelse også mot pest og mot koronatider. Men det er jo det første verset som er veldig avgjørende. Og der står det: den som sitter i den høyestes ly og bor i den allmektige skygge, han sier til Herren: min tilflukt og Gud, min Gud, som jeg setter min lit til. For han frir deg fra fuglefangerens snare, fra ødeleggende pest. Han dekker deg med sine vingefjær. Under hans vinger finner du ly. Hans trofasthet er skjold og vern. Og da er utgangspunktet den tryggheten, den virkelige tryggheten har vi i Herren, når vi virkelig er i hans favn, og når vi hviler i hans godhet og kjærlighet. Så vil jeg også bare minne om, i denne tiden som gruppeledere, at dere har kontakt med gruppa deres, med hver enkelt. Og det kan være mange spesielle problemer som dukker opp, for eksempel familiære problemer, at barnehage og skole ikke fungerer. Det kan være noen som også er rammet av sykdom eller er redd for korona. Og så er det økonomiske utfordringer og problemer. Og da er det så viktig at dere kan være med og støtte og oppmuntre i denne vanskelige tiden. Og jeg fikk nylig en hilsen fra Lars. Han er gruppelederen min, og han spurte: står det bra til med dere? Og det kjenner jeg, det varmet virkelig å få en sånn hilsen fra gruppeleder, som ønsker å sjekke at alle har det bra i gruppa. Og så er det også en tid for bønn, og denne krisen tror jeg har utløst mer bønn i Norge enn noensinne. Og jeg tror også at dette er en tid hvor vi trenger å bære hverandre i bønn, også når det gjelder gruppeansvaret vi har som hyrder. Og da har jeg lyst til å sitere fra Filipperne 1,6, hvor Paulus han sier, vi kjenner det ordet så godt, at jeg er fullt viss på dette, at han som begynte en god gjerning i dere, skal fullføre den inntil Jesu Kristi dag. Og så slutter vi ofte der, men så kommer den tilleggsbemerkningen som gir dette løftet virkelig dynamikk og kraft. For han sier: det er bare rett av meg å tenke slik om dere alle, ettersom jeg bærer dere i mitt hjerte. Så Paulus, han bar Filippi-menigheten i sitt hjerte i bønn, og derfor var han veldig frimodig på at Gud skulle fullføre sin gjerning i hver enkelt av dem. Og slik er det også når dere har gruppa i bønn, når dere bærer den enkelte i deres hjerter, så hviler det et sterkt løfte om at Gud skal fullføre verket i hver enkelt menneske. Så da jeg til slutt ønsker jeg bare Guds velsignelse i en vanskelig og spennende tid. Dere kan være trygge, for dere sitter i den høyeste sly og bor i den allmektige skygge.
He who dwells in the secret place of the Most High, den som har Gud som sin tilflukt, da kan du være helt trygg. Så vær velsignet, vær trygg, vær glad, vær aktiv i din tjeneste for Herren. Amen.